I morgen kveld inviterer Narvik Teaterlag til bryllup i Folkets Hus. Småborgerbryllup heter stykket, og er skrevet av den tyske forfatteren Bertolt Brecht. Dette er den største utfordringen teaterlaget noen gang har gitt seg i kast med. Men du vet vel så mye bedre, du? Det er bare hyggelig å bli bak. Ja, ja. Den var jo sagtens brei nok. Men de putene der, kanskje noe gammeldags. Men de har jo laget det selv. Det starter jo veldig bra på overflaten, som er sånn typisk Brecht, men så... Er ikke skapet pent da? Ja, spesielt utskjæringen. Ja, andre folk, de har ikke peiling på møbler. Ja, de kjøper seg et møbel, bare for å ha seg et møbel. Men det her er jo Bertolt Brechts eneste komedi da. Og jeg synes det, hvertfall for meg, har vært en veldig utfordring å instruere Brecht. Må du sette deg, kjæring!
da? Jeg vil gjerne se det skapet innvendig. Man kikker ikke innvendig i skapene til folk. Under den lykkelige familiefasade så finnes det mye mer enn man kanskje akkurat ser i første øyeblikk. Sett du deg ned! Kappa den ton til meg. Har du drukket for mye? Kanskje jeg skulle hente vann til deg? Ja, han tåler ikke å drikke. Men slapp nå av! Slapp nå av! Det får snurre fort! Enda fortere stanga som en karusell! Det gikk kanskje litt for fort for den, siden de deisa så ned på den, va? Ja, det går fort for mannen din i svingene. Nei, ta turen ut. Musikk høres i vår by. Revy, det er tingen. Kom og se byen vi rives i. Put down the knitting, the book and the broom. Time for a holiday. Revy, det er tingen. Kom og se byen vi rives i. Kom, hør vårt band, kom, hør musikk. Come, blow the horn, start celebrating. Right this way, your table's waiting. Tiden, den tikker fra morgen til kveld. Liv mens du ennå kan. Revy, det tingen, kom og se. Narvik er byen. Og nu er just det poenget.
på lokalet når du svinger rundt. Ja, du må skjønne.